Ja. Jeg tror faktisk jeg vet hva det kan være. Hæ? Takk høyt, altså, jeg hører hva det er. Du! vi snakker Grand Prix. Og vi snakker mange år tilbake. jeg tror faktisk vi må helt tilbake til det året hvor det var altså Freestyle som hadde en låt som hette. som hette noe sånt som... Dover Kalle. Hæ? Dover Kalle. Ja, det ja. Jeg tror rett og slett det Dover Kalle. Vi så på varann när vi närmade oss land någonstans i mellan Dover Kalle. All min rädsla försvann när du sakta tog min hand. Det var riktig, Jostein Pedersen. Det var Dover Kalle. Det jo nesten helt utrolig. Jeg tror faktisk ikke jeg har hørt denne sangen. Den sunget så bra. Siden Freestyle gjorde den på. Jeg har en sånn stille teori som...